Først vil jeg gratulere med nasjonaldagen, den 17. mai. For nå jo dette nyhetsbrevet, kanskje noen av dere åpner også den 17. Vi skal gratulere med dagen. I den uka vi har vært igjennom så kom det som kalles revidert nasjonalbudsjett og kommuneøkonomiproposisjonen, et forferdelig ord. Men det den største debatten denne uka her, akkurat på de to sakene har vært, hvordan kan vi sikre at unger skal ha sykehjemsplassen, ha skoleplassen sin, at den eldre damen skal ha trygghet for sykehjemsplassen, at det ikke skal bli kuttet i de lokale tjenestene nå. Det enormt viktig at det blir trygghet for kommunene, så de kan ta vare på skole i nærmiljøet. Sørge for at det nok folk på sykehjemmet, de har grunntilbudet på plass. Men så har Senterpartiet tidligere vært opptatt av en ting til, at man skal ikke bare ha grunntryggheten, men man må også ha penger, slik at kommunen kan sette i gang vedlikeholdsprosjekt. Så man kan vedlikeholde skoler, sykehjem, sørge for at man kanskje legger asfalt på den gamle kommunale veien som har blitt dårlig, for å få folk i arbeid, altså bort fra ledighetskø, bort fra permittering og inn i jobb. Så det som så unikt med kommunene er at de klarer å tilføre penger der, at arbeidene treffer i alle deler av Norge. Både store steder og små steder. Og derfor så kommunen et veldig effektivt virkemiddel og så kjører penger igjennom for å få private håndverksbedrifter og anleggsarbeidere og andre ut i jobb. Så det har egentlig vært noe hovedtema denne uka her. For vi tror at det sørger for å sikre tjenester nær folk, som viktig for vårt parti og våre verdier. Og det viktig for å klare å få utvikle alle deler av landet. Og så hadde jeg en duell med Erna Solberg med statsministeren i spørretimen, der jeg sa til statsministeren, kan ikke du oppfordre folk til å handle norsk, handle lokalt, for da kan vi sikre ekstra arbeidsplasser, sikre den lokale butikken, sikre den lokale industrien. Men der så statsministeren jeg litt ulik på det. Hun hadde ikke noe lyst på å ha den type oppfordring, men det der en lang linje, der vi Senterpartiet hele tiden har vært opptatt av, at vi må prøve å handle lokalt, tenke også nasjonalt, for å klare oss å bygge industri og arbeidsplasser i vårt land, for det trenger vi. Men til slutt, god påske. Nei, ikke god påske! God 17. mai!